Kjære Jesus, vi ber at du åpner hjertene for barn og voksne, at vi får ta til oss det du vil dele med oss. Amen. Vi skal lese preketeksten fra Johannes evangeliet i kapittel 21. Siden åpenbæra Jesus seg enda en gang for læresveinene, det var ved Tiberias sjøen, og det gikk slik til. Simon Peter, Thomas som ble kalt tvillingen, Nathanael fra Kana i Galilea, Zebedeus sønnene og de to andre av læresveinene hans var sammen der. Simon Peter sier til de andre, «Jeg vil ut og fiske. Vi blir med deg, vi òg», sa de. Så gikk de av stad og steg i båten, men den natta fikk de ikke noe. Da det tok til å lysne av dag, sto Jesus på stranda, men læresveinene visste ikke at det var han. Jesus sa til dem, «Har de ikke noe å ete, barna mine?» «Nei», svarer de, «kast garnet på høyre side av båten, så skal de få», sa han. De kastet garnet, og da greide de ikke å dra det opp, så mye fisk hadde de fått. Den læresveinen som Jesus hadde kjær, sa til Peter, «Det er Herren.» Da Simon Peter hørte at det var Herren, batt han kappa om seg. Den hadde han teket av og hoppet i sjøen. De andre læresveinene kom med båten og dro garnet med fisken etter seg. De var ikke langt fra land, bare omkring 200 alner. De kom i land og fikk se eit bål der, og det lå fisk og brød på glørne. «Kom hit med noe av den fisken de fikk», sa Jesus til deg. Simon Peter gikk da ut i båten og dro garnet på land. Det var fullt av store fisker, 153 i alt, men enda det var så mange rivna ikke garnet. Jesus sa til deg, «Kom og få mat.» Ingen av læresveinene våga å spørre han, «Hvem er du?» De visste at det var Herren. Da gikk Jesus fram, tok brødet og ga deg, og det samme gjorde han med fisken. Dette var tredje gangen Jesus åpenbæra seg for læresveinene, etter at han hadde stått opp fra de døde. I det vi har lyttet til fra Guds ord nå, så trer Jesus fram for disiplene. Og det er veldig tydelig at det er en av disiplene som lyskasteren og oppmerksomheten rettes mot mye mer enn de andre, og det er Peter. Og det skal vi komme litt tilbake til. Og det går igjen i hele kapittel 21 hos Johannes. Jesus åpenbarer seg. Og når vi er samlet til gudstjeneste her, denne fine søndags formiddagen, så er det med den bønnen, og så er det med det ønsket for barn og voksne, at Jesus skal åpenbare seg for oss. Og han vil jo så gjerne det. Han lengter etter det. Han er selv opptatt av at det skal skje i våre hjerter, her vi er samlet til gudstjeneste nå. Disiplene vi hørte om i teksten vi leste fra Johannes 21, de hadde gått på sitt livs største nederlag. De hadde hatt håp, og det håpet hadde bygd seg opp og blitt større og større, og sterkere og sterkere. Og så har det ramlet sammen hele greia.
Det gikk gærlig, sånn tenkte de. Det ble helt fiasko. Jesus torturert til døde, tatt fra dem, fiender og ane på de fleste kanter. Hva har lille oss å stille opp med? De var ribba, og de var hjelpeløste. Og inn i dette farvannet så sier Peter det vi hørte fra teksten som nettopp ble lest. Jeg drar ut og fisker. Jeg drar ut og fisker. Tilbake igjen til startstreken. Tilbake der han begynte. Der han første gangen ble kallet av Jesus av dette «følg meg». Tilbake til utgangspunktet. Men heller ikke gamle jobben ser ut til å fungere. Hele natta, strev og slit, fiskefangsten null. Det går ikke det heller. Enda mer på bar bakke. Og det er noe inn i denne situasjonen at Jesus kommer. I denne situasjonen at Jesus trer fram, da kommer Jesus. Han kommer i nøden den gang, han kommer i nøden til mennesker senere, til mennesker i Hardanger og andre steder. Og gjennom Jesus kan soloppgangen få tre fram. Inn i det mørkeste hjertet. Inn i der hvor det kjennes, nå har det ramlet. Nå har det revset, og det er min skyld. Nå har det ramlet. Nå har det gått over ende. Jesus ser. Johannes kapittel 21 løfter framfor oss den velsignede veien tilbake etter våre syndefall. Den veien er jeg avhengig av. Den Jesus vant oss med sitt blod. Den veien han åpnet på vidt gap for oss. For deg. Og legger du merke til omsorgen. Har dere noe å spise, barna mine? Barn er et nært ord. De av oss som har barn, vi vet det. De er tett ved hjertet vårt. Alle slags dager. Også når vi er irritert på dem. Barna mine, har dere mat? Har dere mat for kroppen? Har dere tryggheten dere trenger? Har dere den åndelige maten? Evangeliet som dere er avhengig av. Har dere noe å spise? Sånn sa han til sine kjære barn. Og så er det brukt uttrykket, Johannes bruker det om seg selv, og Johannes bruker det veldig ofte om seg selv, den disippel som Jesus elsket. Og hvorfor brukte Johannes så ofte dette navnet på seg selv? Jo, fordi hele hans identitet var bygd på dette. Jeg er elsket av Jesus. Jeg er tilgitt av Jesus. Jeg er båret av Jesus. Og han kaller meg sitt barn. Og så merker vi midt i det samtidig en mer, enda mer ærbødig måte å omtale Jesus i Johannes 21, enn det som er vanlig når disiplene omtalte Jesus tidligere i evangeliene, altså før oppstandelsen. Det er Herren. Det er selve Guds begrepet som tas fram her. Og det slår rett inn hos Peter. Når den disippel som Jesus elsker gjør han oppmerksom på, ja, men det er jo Herren. At ikke de skjønte det med en gang, det undrer meg, og det skjønner jeg ikke helt, men sånn var det nå. Det er Herren. En gang før, i en situasjon veldig lik den vi hører om i dagens preketekst, så hadde Peter sagt, så sa Peter, gå fra meg, Herre, for jeg er en syndig mann. Nå sa Peter ikke det. Ikke fordi han ikke fortsatt var en syndig mann, for det var han til gangs, og dagene før hadde minnet Peter så ettertrykkelig på at han fortsatt var en syndig mann. Men det var noe, tror jeg, skjedde i den åndelige modningen hos Peter.
som gjorde at han ikke sa «gå fra meg», men at han tvert om kastet seg i vannet og svømte, jeg tror så fort han kunne, den korte veien inn til stranda der Jesus sto. Jeg må bare tettere på Jesus. Det er jeg avhengig av. Det trenger jeg. Det har jeg bruk for. Og det er ikke noe som er viktigere enn akkurat det. Jeg må til Jesus. Jeg har ikke tid til å ta opp fisken en gang. Det fikk de andre ta seg av, så det ut som det var noe av den ivrige Peter her som svømte til land inn til Jesus der han står på stranda. Og nå har ikke jeg mye greier på grunntekst og sånne ting, og det er sjelden jeg tar det fram, for jeg er en lekmann på mange vis, og har mer landbruksskole enn teologisk utdanning. Men jeg har nå lest noen bøker allikevel, og har lest at det ordet for bålet som brukes i Johannes 21, det greske ordet som brukes der, brukes bare en gang til i det Nye Testamentet. Og vet dere hvor den andre gangen er? Det er utenfor ypperste prestens, der Peter fornekter. Der Peter står og varmer seg sammen med andre ved en kullild. Noen oversettelser bruker ordet kullild. Der står han og varmer seg. Der er det natt og det er mørke. Og i denne natt og mørke så banner Peter, og han lyver. Han lyver folk rett opp i ansiktet. Denne Jesus er totalt ukjent for meg. Jeg kjenner ikke det mennesket. Og han sverger for virkelig og bombastisk slå fast at her er det ingen tvil om at for meg er Jesus ukjent. Da var det en kullild. Og her på denne stranda en morgen ved soloppgang er det også en kullild. Det samme greske ordet er brukt en gang til. Det er en restart. En ny start. Forfra igjen. For Peter. Jeg er avhengig av det samme. Jeg er avhengig av den samme frelser. Og den samme tilnærmingen fra en frelser. En kullild. Det ordet ble viktig for meg i møte med teksten. Og så får løgneren, og så får fornekteren høre, barnet mitt, få deg mat. Barnet mitt, få deg mat. Har dere noe å spise, barna mine? Vi hørte et bordvers, kona mi og jeg, i går kveld, som ikke jeg hadde hørt før, et vakkert bordvers. Nå husker jeg det ikke godt nok til å gjengi det, men det hadde ordet omsut. Det hadde ordet omsut. Her møter vi omsut. Peter gjorde det, og vi møter det. Og Jesus vil møte oss med det. Jeg skal litt tilbake igjen til det Johannes kalte seg selv. For det er sagt to ganger i Johannes 21. Den disippel som Jesus elsket. Gud er kjærlighet. Det er ikke bare en av sidene ved Guds personlighet, men det er selve grunnfundamentet i Gud. Ja, enda til en så viktig og sentral egenskap ved Gud som Guds hellighet. Selv det springer ut av at Gud er kjærlighet. Gud er kjærlighet er selve grunnfundamentet i Gud. Det visste den disippel som Jesus elsket. Gud er kjærlighet. Jeg har lyst til å lese litt videre. Nå har jeg ikke den på nynorsk her, men det får dere bare over med. Jeg har lyst til å lese litt videre der preketeksten til i dag slutter. For det henger veldig nøye sammen med dagens preketekst. Da de var ferdige med måltidet, også det måltidet ved kullilden, så sier Jesus til Simon Peter, Simon, sønn av Johannes, elsker du meg mer enn disse? Han svarte, ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær.
Jesus sier til ham, «Før lammene mine!» Igjen for annen gang sier han, «Simon, sønn av Johannes, elsker du meg?» «Ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær», svarte Peter. Jesus sier, «Vær gjeter for sauene mine!» Så sier han for tredje gang, «Simon, sønn av Johannes, har du meg kjær?» Peter ble bedrøvet over at Jesus for tredje gang spurte om han hadde ham kjær, og han sa, «Herre, du vet alt. Du vet at jeg har deg kjær.» Noen kunne kanskje tenkt at når selve sjefsapostelen skulle innvies og restartes, og inn i sin eksamen og få sin ordinasjonstale fra Jesus, så skulle Jesus spørre litt, «Ja, har du noe nok teologisk kompetanse da, Peter? Har du skikkelig nok styr på troslæren og disse tingene som du må holde styr på oppe i hodet ditt? Og er du nok effektiv, Peter? Husk på det, nå er dere bare noen få, og så har jeg sagt at dere skal gå ut i all verden med evangeliet. Er du sikker på at du er effektiv nok til å jobbe skikkelig og strukturert og bra?» Det var ingen av de tingene. Det var ingen av de tingene Jesus spurte om. Men han spurte først, «Elsker du meg?» Og så hadde han et spørsmål til, og det var, «Elsker du meg?» Og så hadde han et tredje spørsmål, og det var også, «Elsker du meg?» Og flere spørsmål hadde ikke Jesus. Ser du hvor sentralt det er? Ser du hvor grunnleggende det er hvis vi skal få være tjenere, hvor den gode Gud får tre fram til det som mennesker trenger for kropp og sjel her i Hardanger og andre steder? Elsker du meg? Peter kjente seg selv, og han var ærlig og brukte svakere ord i sitt svar. Han ville ikke ta ordet «elsker» i sin munn og sier, «Jeg har deg kjær, Jesus». Jeg oppfatter det som litt svakere. Og jeg liker den ærligheten. Jeg liker den ærligheten. Alt som skjer i et bedehus, alt som skjer i en kirke og ut fra disse husa og ut fra hjemma våre, skal være å ha sitt utspring i kjærligheten gitt av den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus. Det han vant oss i påska. Og gjerningene videre utover, som skal være et gjenskinn av Jesus, og bidra til velsignelse, bidra til å gjøre menneskers byrder litt mindre byrdefulle å bære, skal ha sitt utspring i den samme kjærlighet fra Jesus. Jeg leste en diktbok for ikke lenge siden, og i den diktboka så er det brukt et uttrykk, «Når kjærleiken smuldrer bort». Det er smertefullt når vi kjenner det i forhold til mennesker. Og det er smertefullt når vi kjenner det i forhold til Gud. Jesus måtte ta ekstra runder med Peter, fordi hans kjærlighet hadde smuldret bort. Og Jesus har dessverre vært nødt til å ta ekstra runder med meg. Ekstra runder med meg. For å hente det inn. På sin måte. Han har måttet gjøre det. Og han må dessverre gjøre det. Og vi står, jeg står og du står stadig i fare for at det ene og det andre på mange plan og på mange vis står i fare for å skygge for Jesus i våre liv. Og jeg har lyst til å nevne to ting. Hva kan skygge for kjærligheten til Jesus? Eller kjærligheten fra Jesus først? Kjødelig nidkjærhet for konservative kjepphester. Eller å legge seg mer eller mindre flat for tidsånden.
på en måte som utvanner Guds ord. Det er egentlig like farlig begge deler. For begge deler skygger for Jesus. Og begge deler hindrer Jesus inn i våre liv. Det hindrer Jesus inn i våre liv. Så hadde jeg i denne gudstjenesten planlagt at vi skulle synge en sang som står i den salmeboka jeg er vant til å bruke. Men dere har en annen bok her, så den sto ikke der. Men jeg skal lese den sangen i stedet, siden vi ikke fikk syngen. Jesus, deg møter alvorlig og kjærlig. Tek deg til sides fra folket med seg. Ser deg i augo og spør deg noe ærlig. Kjenner du frelsaren? Elsker du meg? Dyrt har jeg kjøpt deg, med kross og med pine. Hjarta mitt brast ut av kjærleik til deg. Så du er tekna i hendene mine. Kjenner du frelsaren? Elsker du meg? Og så merker jeg det neste verset. Jeg skal ta ett vers til. Og jeg kan gjøre det til mitt eget vitnesbyrd. Det har mange ganger kun vært mitt vitnesbyrd. Ikke fordi jeg har fornekta på den måten som Peter gjorde, men jeg har svikta på andre vis. Hør. Hva skal jeg svare, og hva skal jeg si? Jeg er så lunka i hjarta og sinn. Jesus, jeg kan bare gråta og teia. Fyll du mitt hjarta med kjærleiken din. Lat meg med Peter få svara sannferdig, enda om kullen i hjarta meg skjær. Herre min Jesus, jeg er deg ikke verdig. Likevel veit du, jeg har deg så kjær. Jeg skal ta fram et vitnesbyrd til. Fra en, ikke Olav Duun, den kjente dikter Olav Duun, men en nær slektning, jeg tror det var broren, Simon Duun, som har skrevet et dikt, et vitnesbyrd, et personlig vitnesbyrd. Hør nå hva denne Duun vitner. Jeg tror ikke på Jesus slik jeg burde. Det mangler meget på det. Men han er min største hjelp i nøden, som jeg vil stole på selv i døden. Jeg svikter ham ofte, men jeg vil alltid ha fortrolig samfunn med ham, og jeg vil slett intet skjule for ham. Jeg må klage over at jeg elsker ham så ynkelig lite. Men å, hvor umistelig kjær han allikevel er for mitt fattige hjerte. Så langt Simon Duun. Til slutt. Det var den oppstandende Jesus, det var den levende Jesus. Det var han med naglemerker og med en oppstått kropp som sto ved kullilden. Hadde ikke oppstandelsen vært en realitet, da var det meningsløst å samles her i dag. Helt meningsløst. Det var bortkasta, og det var tøv. Alt henges på én knagg i det du leste for oss, Per Ove. Fra Korinterbrev. Alt henges på denne knaggen, oppstandelsen. Uten oppstandelsen er budskapet tomt. Da er troen tom. Da er troen uten mening. Og vi er fremdeles i våre synder. Og uten oppstandelsen er de som har sovnet inn, fortapt. Og vi er de ynkeligste av alle mennesker. Sånn uttrykker Paulus seg. Isak. Så sterke ord. Så avgjørende er oppstandelsen. Men han er stått opp. Han lever. Han er her nå. Og derfor kan vi i denne gudstjenesten i oppstandelsestida få synge av full hals og med takk og glede
og med lovprisning og jubel, både barn og voksne. De lyse, takknemlige lovprisninger til den oppståtte Jesus, som vi allerede har synget, og som vi skal fortsette å synge i denne gudstjenesten vi får lov til å feire. Guds elskede kjære barn får lov å synge den oppstandenes pris og ære. Takk for barneretten, Jesus.